ensom. Orker ikke være hjemme. Vil jo bare se om hun kan finne en mann. Men dette kan hun nok glemme. Hun digger jo seg selv, uansett om hun sær. Men ingen mann folk vil ha. Så da jeg gikk og tusla i et møkka vær, da hørte hun ei stemme som sa: bli med på dildo party. Dildo party. Bli med på dildo party. Dildo party i kveld. Hun snudde litt på huet, og da fikk jeg se sin aller beste venninne, som griste brett og pekte på et hus like ved, og sa: det er visst party der inne. Bli med på dildo party. Dildo party. Bli med på dildo party. Dildo party i kveld. Hey! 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 H